Det første spørsmålet du får som tvilling er, hvem er best? Uansett hva jeg har gjort, så har det alltid vært knallhard konkurranse. Det er så høy konkurranse mellom oss at vi tenker bare på å vinne. Jeg må vinne. Så nå har vi i familien gått sammen og laget et opplegg der vi kan finne ut hvem som er den beste tvillingen. Kjører ikke vi i retning Gardermoen? Litt luring også. Fann, eh? Dette synes det er gøy. Jeg håper vi skal ta fly nå. Vi skal ta fly. Jeg håper vi skal fly til Spania. Jeg er ekstremt klar til å finne ut hvor vi skal. Er det Stockholm eller Amsterdam? Det er Stockholm. Du vet hvem jeg er, mamma? Ja. Er det en Emil Mek? Hallo. Er det mamma? Selvfølgelig er det. Nei. Jo. Mot hverandre? Selvfølgelig. Det er jo nesten stress, da. Selvfølgelig er det stress. Så jeg egentlig skal slåss mot hverandre? Det er derfor jeg sa jeg var litt redd. Det kommer til å bli et shitshow. Oh. Det finnes vel visse regler i MMA også. Ja, det er masse regler. Hva er det alle sammen? Hvor vi skal nå, da? Skal vi opp til Trondheim? Greit. La oss stige til Trondheim, da. Yes. Velkommen til Evolve Academy. Her skal dere gå match om et par timer. Så dette er vel sikkert Norges eneste full-size cage. Det er det samme som vi går med i profesjonelt. Og så skal vi gjøre det beste vi kan for å preppe dere. Så jeg skal trene Emil, tenkte jeg. Team Emil. Og så skal Thomas Formo, min beste venn og coach, trene Silas. All right. Han er mer erfaring, og han er han som har banket meg i starten av min karriere. Og så var det han som banket meg på slutten av min karriere. Kunne ha drept det hvis de ville. Ja. Det. Jeg tror ikke du hadde gått så langt til å drepe han, men han hadde kanskje drept det. Jeg splittet leppa. Da kastet han et fat i trynet på meg. Det var ikke et fat. Det var et fat. Det var ikke hånda. Det var håndfat. Det kjentes ut som et fat. Han er feig når han slåss. Han kniper, biter. Hva har du snakket om? Og kastet gjenstander. Feig. Men der inne, ingenting er det lov. Dere skal kjøre en amatørmatch, som er litt modererte regler utenfor norsk lovforbund, uten knockout. Så vi skal kjøre 3 ganger 3 minutter. 1 minutt pause mellom rundene. Vi har veldig lite tid og veldig mye å dekke, så vi gønner på. Du har boksa et år for 5 år siden. Det er det vi har å bygge på. Så prøv å strekke den ut så langt som mulig. Og den opp. Der har du beskyttet. Stempel rett ut. Bam. Fint. Så når du stopper med krysjen, så skal den være helt ute. Han har boksa før. Du er litt sterkere. Ja, vi sier det. Han kommer til å prøve å stå på avstand og ikke la det komme inn i brytegamet. Du har lyst til å komme inn hit der du er sterk. Enten inn til kroppen eller inn til beinene der vi skal få han ned i bakken. For der tar vi han en plass der han aldri har vært før. Der regner med dem kanskje kommer til å fokusere på. Ikke gå ned i bakken? Det å ikke bli tatt ned. Så det er ikke så nøye om det ser bra ut eller ikke. Vi skal bare få en sving. Det første vi skal se på, det er en takedown, altså hvordan enkelt ta noen ned. Men før vi gjør det, så må vi også se på unnvikelsen av nedtagningen, for det er da de trener på. Boom, så tar han foten min. Jo mer jeg er her, hvis du skyter igjen, jo vanskeligere er det for han. Da kan jeg stoppe han. Boom, der er veldig bra. Slå og gå direkte på deg nå. Boom. Yes. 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 Det er veldig bra. Over. Og så roterer du ut. Her, det er veldig fint. Vi mangler litt balanse bare. Bakover her. Ja, fortsatt. Og til slutt så taper jeg. Ok. Bra. Veldig bra. Nydelig. Fint. Ja. Wow, slitsomt. Inn der. Yes. Og din skuldre der. Skulle ligge igjen på kroppen. Nice! Ja, feil med hånda. Nice! Husk på hånda hvor den skal hen. Den skal bak nakken hans. Venstre. Yes! Nå gikk den direkte. Fint. En til, så vet vi at vi har det. Jeg synes det går bra. Den blir klar. Jeg tror han lett kan få overtenning. Ja, nydelig. Og så vet jeg at hvis jeg treffer han i trynet, så kommer han til å bli sint.
Og når Silas blir sint, så tenker han helt urimelig. Jeg tror vi er good. Ja. Og dette er første konkurransen vi skal gjøre sånn, bare en emel mot hverandre, utenom pingpong, der vi liksom gir alt. Jeg spør jo alltid sånn, er hvem som er sterkest da? Det første spørsmålet du får som tvilling er hvem som er best, hvem som er smartest, sånne ting. Så du føler jo at folk forventer at det er konkurranse naturlig. Og det bygger jo opp også da. Det er et stressmoment for oss, å ikke være den dårligere tvillingen. Det betyr alt å vinne i dag. Det betyr alt å vinne i alt, egentlig. Nei, det er en jævlig bra test. Vi klarer, eller? Jeg er dødsmaskinen, så jeg er farlig. Jeg er et ladet våpen. Du er ikke et ladet våpen. Jeg ser frykt i øynene dine. Det er ingen frykt. Fighter i midten. There we go. Så vi har fått snakke om regler. Dere vet hva som er lov, hva som ikke er lov. Pass på slagene til hodet. Maks 30% til hodet. Vi toucher gloves, og så går vi til hver sin hjørne. There we go. Ok, nå skjer det. Fight! Let's go! Jabben med en gang. Fin avstand med en gang. La fin stance. La fin stance. Ligg med jabben ute. Yes, fine hodebevegelser. Ja. Det er perfekt. Fin. Puste, puste. Fake den, kom opp. Rett innslag, Emil. Ut på hofta. Doble hendene, yes. Ja, fin. Behold topposisjon. Vær tung på han. Ikke stresse. Vær tung på han. Hold han der nede. Så lenge du holder han der, så vinner du kampen mer og mer. Innsida av hans hender. Ditt bort crossfacen. Hold trykket på han!